Og vi har bra med motorsykler, så jeg må oppfordre dere som har en fin sykkel, sykkel heter det, og bil, til å kjøre dem. Ja. Lider du råd nå? En liten ting til, folkens. Vi har funnet en... Ja, du får komme opp her og hente noe bætar. Har du en premie til deg? Andreplass i klasse Vans i dag. Gratulerer så mye. Megagers har også sponset alle premievinnerne hos oss med en pose med bilpleiemidler. De har også stand her i dag, så jeg går ut fra at dere har vært innom dem en tur, ellers får dere gjøre det etter premieutdelingen. Førsteplassen i venngruppa. Så vi fikser det meste. Det gikk bra med feedback også. Jeg var litt redd for det. Og her kommer en kar som ikke var fornøyd med lengten på vanen sin. Så her er det satt på en hjulgang til. Han var fortsatt ikke fornøyd, så han har satt på en henger med firehjul også. Denne bilen må du fortelle litt om. Ja, det er en bogeyvan som er bygd om i USA. Og så... Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Men jeg har brukt litt tid på den da, for å få den litt ordentlig. Og så synes jeg det er litt artig med henger, så da blir det jo... En bogeyhenger bak bogeyvanen. Og det må jo stå i stil med vanen. Da blir det alt dette. Det blir to rom og kjøkken. Har du hatt bilen lenge? 5 år, cirka. Og lakeringen, er den gjort i USA eller i Norge? Nei, det er en her i Norge. Den er lakert i Norge, ja. Han kan nok få flere jobber. Musikken du har i bilen, er det Let's Boogie? Her tar vi alt. Han spiller alt, ja. Her er det noe god plass. Gratulerer så mye. Førsteplass, E-klasse fans.
Vi går løs på neste gruppe, som da er pickup truck. Hun på tur og aldri sur. Jeg vet ikke om det er gang, da. Sitter noen vanskelig.